første startene i Agrias skåretur for Norge, Nina Lindbakk og Wembley. Heia Nina! Nei, seriøst, jeg har sagt det, men det er så mange ganger. Ja. Og fra denne klassen går vi bedømmelse over 2 faser. Makstid i grunngangen, eller første fase er 60 sekunder, og i andre fase 45. Så du må holde meg oppdatert. Nei, det tror jeg ikke. Men tror ikke at det kan være lurt å sette ut da. Jeg tenker, jeg tror ikke det blir så mye bedre om å stå i vevet. Ja, ok. Ja. Nei, de får bare ta noen bestemmelser som ikke har peiling på hva surferen var, så... Ja. Så... Ja. Ja, sa han. Ja, det vil jeg ikke akkurat høre. Ja, det skal jeg. Jeg skal ha den mer. Har du ikke mer løk? Ja, det er det. Ja, så nå er jeg med gjengen din. Den ensomme gjengen din som bare du er medlem i. Kanskje i begge faser i de andre 33,07 Nina Lindbakk og Wembley.